Og det var nettopp det Sola Lions Club så når de bestemte seg for å reise bauta over Astrid Tryggvesdatter. Mer om det kan nok presidenten i Lions Klubben, Tørres Joa, fortelle. Vær så god. Stortingspresident, fylkesmann, stortingspresident, ordfører, kjære alle sammen. Lions er en internasjonal service- og hjelpeorganisasjon som ble stiftet i USA i 1917 med utgangspunkt i å yte hjelp til alle de fattige og spesielt til de mange lemlestede og invalide soldater som kom tilbake fra slagmarken i Europa under Første verdenskrig. Lions er en bokstavforkortelse som står for Liberty, Intelligence, Our Nation Safety. Fritt oversatt, frihet og innsikt til samfunnets beste. Lions er i dag verdens største humanitære serviceorganisasjon med 1,4 millioner mennesker og medlemmer fordelt på 196 land og geografiske områder. Lions er også representert i FN-systemet. Lions Klubb Sola er i 2016 50 år, og har i den forbindelse valgt å gi en jubileumsgave til befolkningen i Sola og Sola kommune. Det er i den forbindelse tatt utgangspunkt i et av Lions seks hovedmål, å fremme en god borgerånd. Det å reise en bauta over Astrid Tryggvesdatter, Erling Skjalgssons betydningsfulle og viktige kone, vil det stimulere til identitet og stolthet hos befolkningen, og dermed medvirke til en god borgerånd. Det er å håpe at den nye Astrid Bautaen, sammen med Erling Bautaen og Ruinkirken, vil fremstå som et historisk tyngdepunkt i Sola kommune. Sola Lions Klubb er i dag veldig stolte av å kunne gi denne gaven til alle innbyggere i Sola. Medlemmene våre har stått på i dugnadsarbeid for å skaffe midler og realisere denne gaven. Det er derfor i god Lions ånd med å reise dette minnesmerket. Å få satt opp dette minnesmerket har vært en lang prosess, som har krevd involvering fra kommunen, fylket, Riksantikvaren med flere. Vårt medlem, Oskar Goa, har utarbeidet plan for utforming og plassering og har dratt prosessene med de nødvendige avklaringer. Når vi da i dag er kommet til avdukingen, føler vi at minnesmerket er godt fundert. Ved at Astrid sin bauta er plassert ved sin manns bauta, har hun fått den plassen hun rettelig fortjener. Jeg vil til slutt takke jubileumsgaven komiteen, Oskar Goa, Henrik Mæland og Christian Irege. De har utført et stort og grundig arbeid med å få realisert dette minnesmerket. Og med disse ord vil jeg herved overrekke gaven til innbyggerne i Sola og Sola kommune ved ordføreren. Vær så god.